Det er nå gått 6 år siden Trude Lorentzens helt tilfeldige møte med en brun, litt sliten koffert. I hele vinter har Lorentzen og svart trossprodusent Sindre Leganger jobbet fra andre etasje i et lite oransje hus i Vika. Kun noen historiske meter fra Victoria Terrasse, som under krigen var Gestapos hovedkvarter, har historien om den brune kofferten og den tidlige eieren igjen våknet til liv. Jeg fant kofferten helt tilfeldig. Jeg var ikke ante ikke at det fantes en sånn koffert, men... Kofferten til Vidkun Quisling, hvis man ikke har lett etter den, og da glemmer man jo det man egentlig var rota rundt på internett for. Og så tenkte jeg umiddelbart, dette her er et håndtak til 2. verdenskrig. Og det håndtaket trengte jeg litt, for 2. verdenskrig er så diffust og svært og langt vekk, og mange eldre gubber som eier den krigen. Så jeg tenkte, den her kan jeg skaffe meg, og så kan jeg hukke opp med et forbilde i en lyd, Sindre Leganger, og så... Må det jo bli noe spennende ut av det her. Det er jo alltid sånn, når man skal bisende noen svære historier, så er det veldig lurt å finne en veldig smal, liten ting som zoomer det inn, og så pakke inn den store fortellingen i den stramme fortellingen. Liksom dynamikken i forholdet vårt er at jeg kjente etter hvert at det er jo Quisling-mannen som jeg er mest interessert i. Så det er jo på en måte, det er kanskje, eller hvis vi skal snakke om noen konflikt mellom oss i arbeidet, så har jo liksom balansen mellom hvor mye koffert og hvor mye mannen. Ja. Så tror jeg at serien har landet på et bra sted. Man får liksom at vi følger kofferten ganske tett, alle de episodene som den har vært med på, men de har jo på en måte Quisling sin historie i seg, de også. Jeg er akkurat ansatt i en stilling der jeg skal skrive digital historiefortelling, som jeg også brenner veldig for. Jeg har jo laget digital historieforteller, en long read av den også, i sammen med podcasten. Jeg tror de to formatene er helt perfekte sammen, ja. For det er veldig gøy når jeg kommer med nettsak og viser frem en del av de bildene vi allerede har laget i hodet til folk. Her får du se, han har jo klippet av seg panneluggen sin rett før henrettelsen, så den har vi vært og sett på under Sognsvann. I bakken under Sognsvann ligger den forvart. Så bare det er jo kult å vise det frem, og her er røntgenbildet av hjernen hans. Her er kofferten, der er bokstavene hans på lokket. Her er det og det merket fra den nazikonferansen. Ja, det er en fascistkonferanse. Så her kan du se radikaliseringsprosessen hans. Da han dro dit, da valgte han den tyske nazismen. Hitler da. Men jeg må jo si det, man kan ikke bare sitte bak et tastatur etter dette her. Jeg vil tilbake. Det er gøy å være i det studio foran en mikrofon og bruke stemmen.